Ulv er en naturlig del av norsk natur, og det skal være for all framtid. Ulven skal ikke skytes, ulven må vernes. Den nedskytingen som du nå legger opp til, er en skam, og den er meningsløs. For sannheten er jo at forvaltningen virker. Det er lavere tapstall fra ulv nå enn det det har vært tidligere. Nå er det rom for at vi kan ha mer ulv i Norge. Nå burde vi utvide ulvesona, sånn at den inkluderer bostadsflokken. Nå har vi en forvaltning som gjør at vi kan ha flere ynglinger i Norge. Vi kan bygge på den suksessen som har vært. Men hva er det flertallet på Stortinget gjør? Og vi forhandlet, vi prøvde å finne fram til en enighet også denne gangen. Men flertallet var ikke engang fornøyd med å opprettholde sånn det er nå. Nei, vi skulle ha færre ulv i Norge. Og bare, de visste hva de gjorde. Høyre Arbeiderpartiet visste hva de gjorde. De visste at denne nedskytingen ville komme. Kristelig Folkeparti, Senterpartiet og Fremskrittspartiet visste hva de gjorde i vår. At denne nedskytingen ville komme. Men nå er det viktig at det protesteres. Fordi det meningsløte er jo så motstandsflokken. Det skal også skytes og fjernes flokker som ikke har spist en eneste sau. Det er nødt til å bryte med Bernkonvensjonen. Det er nødt til å bryte med de internasjonale forpliktelsene som vi har. Nå må Miljødirektoratet og Vidar Helgesen sørge for at dette stoppes. Men da må folk vise at det er et tydelig flertall i Norge som vil ha en fornuftig politikk, som vil ha ulv i Norge og skal ha en ansvarlig forvaltning. Så skal jeg si en ting til. Vi har hatt en kamp i vår. Den kampen skal fortsette. Til neste år så må vi vise at når folk altså vil gå feil vei, så skal vi slå tilbake. Og vi skal ikke bare drive politikken til der den var. Der vi skal drive den over, sånn at i neste periode i året fremover, så tror jeg en ulvepolitikk som legger opp på at vi skal ha mer ulv i Norge. At vi skal beholde og styrke den fagligheten vi har i forvaltningen, og denne kampen skal vi vinne.